er du klar over at dette sprøytet her er det eneste ungene våre leser? Når de ikke en sjelden gang leser lekser, da. Det er jo helt forferdelig. Så farlig er det vel ikke? Farlig, jo. Dette er det mest virkelighetsfjerne, fantastiske vrøvl som noen gang har blitt produsert. Hvis ungene bare leser dette her sånn, så må de jo bli helt rare. Se her, for eksempel. Her er det en mann som blir utsatt for gammastråler. Hver gang han blir sinnet, så får han grønn hud og blir 5 ganger så stor og råsterk. Jeg har jo hørt makan til tull, altså. Og her vrimler det av forskjellige supermennesker som har blitt utsatt for en slags form for stråling. Og til og med Donald. Finnes det maskiner som sender folk fra sted til sted på stråler? Eller stråler som får dyr til å snakke, eller ting til å krympe? Det er klart ungene får et helt galt bilde av virkeligheten hvis de bare leser sånn som dette her sånn. Ja, men det er jo bare fantasi. Og det tror jeg ungene er klar over. Å, jaså? Ja, ja. Det er jo ingenting du kan gjøre noe med. Nei, nå går vi og legger oss, hva? Det kan jeg gjøre med, jo. Jeg skal ta hele bladbunken deres og brenne. Det skal jeg gjøre i morgen. Nei, det synes jeg ikke du skulle gjøre. Jo, det kan kanskje virke brutalt, men dette er til barnas beste. Hva skal vi gjøre? Vi må gjemme dem. Gjemme dem? Hvor skal vi få plass til det, tror du? Ja, vi må gjøre noe. Vi kan ikke la fatteren brenne opp tegneseriene våre, vi som har spart i 5 år. Nei, det er klart. Men du vet hvordan fatteren er når han har bestemt seg for noe. Det er jo helt umulig å få han fra det. Umulig? Ingenting er umulig når det gjelder tegneserier, vet dere. Og det burde faren deres vite også, synes jeg. Nei, men ikke se så forskrekket ut, da. Dere vet vel hvem jeg er? Tingeling fra Peter Pan. Jeg tenkte jeg var nødt til å hjelpe dere litt, så faren deres ikke brenner opp alle de fine tegneseriene. Men jeg vet ikke helt hvordan. Trolldommen min virker ikke på voksne, skjønner dere. Kan dere tenke på noe? Jamen, så si noe da. Ja, kan du skaffe oss en datamaskin som heter Smart her? En sånn som kan alt? Det var en god idé. Så kan den fortelle dere hva dere skal gjøre. Ser dere det dataspillet der på bordet? Den ser ut som en vanlig hjemmekomputer, men den er spesialprogrammert av Petter Smart i egen person. Ja, da burde du kunne klare resten selv. Men dere må være raske, for om en stund så blir den forvandlet tilbake igjen. Ha det, jeg må fly nå. Lykke til! Hva skal vi spørre den om, da? Har ikke peiling? Jo, vi må få den til å gjøre noe fantastisk. Sånn at fatteren ikke kan si at sånne ting bare hender i tegneserier. Hva er det fatteren sa han synes var så dumt i sted? Jo, det var grønne menn, stråler som flytter ting fra et sted til et annet, dyr som snakker, så var det det... Ja, det holder! Har du noe å skrive på? Ja. Her. Stikk inn på rommet ditt og hent reiseradioen din, så sjekk at gamlingene sover. Ja. Hei, få i det lyset igjen, da. Unnskyld, jeg skulle bare skifte arm. Er du snart ferdig, eller? Ja. Sånn. Nå skulle fatteren få seg en skikkelig overraskelse i morgen, tenker jeg. Ikke våker rundt i møten på badet? Jeg tror det. Fint å gå for å hente den. Du får satt sammen din radioen min etterpå, eller? Vi får se. Det viktigste er tegneseriene våre. Men i all verden,
Jeg går i søvne. Ja da, men det er lenge siden. Det er ikke noe bry seg om det nå, vet du. Jo. Kom, så. Sett deg her, så. Rundstykkene. Ja, men var det ikke varmt du måtte? Stråler! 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 Ja, nettopp. Men du er nødt til å sette dem inn i ovnen for det, vet du. Altså, hodet mitt for på stråler, og rundstykkene på stråler. Jeg tror du er nødt til å undersøke det hodet grundig. Hodet mitt. Vær så god! Frokosten er klar, unger! Sånn. Hva skal dette være? Strålen som får dyr til å snakke? Dette gammastråler. Ok, vi prøver. Sitt stille nå, Sniff. Hva skal nå dette være godt for? Det virker! Ja. Nesten i hvert fall. Jeg har litt trøbbel med tunga. Nå ja. Men hvis dere tror at jeg vil være med på å få faren deres til å tørne helt, får dere tro om igjen. Ja, men Sniff da. Det er jo ikke meningen at han skal tørne. Han må bare ikke brenne opp tegneseriene våre. Nei, jeg skjønner godt at dere er bekymret. Men om jeg plutselig skulle begynne å konversere den stakkars faren deres, er det det ville blitt litt for mye for ham. Særlig etter det som skjedde ved frokosten i dag morges. Ja, men det... Så, Sniff. Skal vi gå tur? Vær så morofunkten deres ut av. Sånn, jeg håper det var nok. Det var kanskje skjea. Blir den akkurat som Hulk, eller? Nei, det synes jeg virket litt for farlig. Kan jeg tenke deg at fatteren 3 meter høy, 2 meter brei, ilsint og med superkrefter? Så jeg justrerte strålen sånn at det eneste som skjer er at den blir grønn. Nå er det sikkert at dette virker, da. Vi får håpe det. Det som er leit er at Sniff ikke ville samarbeide. Ja, søren altså. Ja, ja. Her går jeg da. Verdens eneste snakkende hund. Og så får jeg ikke sagt et ord. Nå ja, jeg er forresten ganske morsomt å bare tenke på menneskespråk også. Mens de var i gang kunne de vel ha gjort meg til et ordentlig menneske. Men de kunne ha forandret meg til en annen hund. Som hunden til Fantomet for eksempel. Jeg kan se det for meg. Annen som går, og hans trofaste, fiberte venn på oppdrag i Maristans andre kvarter. Sniff, hva er det som går av deg, ja? Ta med ro. Beklager. Jeg blir visst revet med. Du får ikke lyst til å komme deg ut herfra, Mathilda, Mathilda. Så fly fritt rundt omkring. Du kunne jo dra tilbake til jungen, for eksempel. Omstår orkesterplassen min til alt det rare som skjer her i huset? Nei, takk. Jeg har det spennende nok her. Får jeg en kjeks til, da? Tatt det.
Er dere glo på? Hva? Turi! Jeg blir grønn! Turi! Ja, hva er det som er så galt med det da? Du kan da ikke få penere farve enn det? Åh, kunne ikke du holdt kjeft da? Hva i verden er det som går av deg da? Jeg blir grønn! Jeg blir grønn! Dyrene snakker! Jeg er grønn! Å nei, du er jo farveblind! Stakar! Har du gått helt fra vettet? Jeg tror du har lest så mange tegneserier. Tegneserier? Det er barna som har gjort det! Det er barna som har gjort det! Sitter dem at jeg skal bli frisk igjen? Sier at jeg ikke skal bli grønn mer? Jeg sier lov dem at jeg ikke skal brenne bladene deres mer? Jeg vil ikke være grønn. Jeg vil ikke være grønn. Jeg skal love ikke. Jeg skal ikke brenne tegneseriene. Jeg tror du har lest for mange serier, jeg. Nå går jeg på badet. Ikke ligge for lenge, da. Det er din tur til å ta frokosten i dag. Har du sett hårtørreren min?